If they catch us, we're dead. What do we do now? We need to find the Cyberlife warehouse. That's where they keep the spare parts and the blue blood. Follow me. Hei, velkommen til en ny episode av Detroit Become Human. Vi og skal finne deler til androidsene som i Jericho, den båten. Så vi spiller med Marcus, og vi skal følge etter de her andre androidsene. Så vi jo på oppdrag da, til å finne deler. Så vi kan hjelpe de som på å dø. Ja, så, ok, bare følge etter. De gjemmer seg, men jeg står bare og sprenger meg ut på her. Det kanskje ikke så lurt. Skal vi stoppe her? Jeg står bare og ser inn i veggen, jeg. Kan vi vente på? Kan vi gå? Ja, ok. Never mind. Oh. Now what do we do? I'll find another way. Så vi må begynne å klatre nå. Ok, opp der. Og opp der. Det er bra han Marcus er flink å klatre da. Og hopp ned. Og så skal vi sikkert hoppe opp. Se, vi kan gå opp her i laget disse. Ikke? Nei, ok. Da går vi rundt og bort her og prøver å hoppe opp. Åh, venter på meg. Så hyggelig. Det blir mye hopping her nå. Skal vi langt? Marcus, climb up here. Ja, jeg er på tur. Slapp av. Pass på å ikke bli sett også. The warehouse is up ahead. We're almost there. Ok. Jeg på tur. Prøv å hoppe så godt jeg kan. Åh, det var langt. Så der står jo Cyberlife, så da regner jeg med vi er fremme her nå. Cyberlife warehouses. We have everything we're looking for. First we have to get rid of that drone. Yeah. Leave it to me. Ok, så vi kan gjøre det her, kan vi planlegge på forhånd. For å finne ut hva vi skal gjøre. Hvis vi går der. Det ville vært for høyt. Hva hvis vi går der? Jeg tror ikke jeg når opp der, så vi prøver den. Og så kommer vi her. Og da kan vi ta drona. Nice. Da gjør han Marcus det. Og tar du drona så de ikke blir sett av den. Åh, jeg må trykke. Åh, Gud. Jeg var ikke forberedt på det. Men vi fikk det til. It's all good. Good job, Marcus. En bra forhold også å gå opp her. Awesome. Trenger å bli bedre venn med folk. Skal vi se hva det er jeg skal gjøre her. Vi skal stjæle. Stjæle alt de har. Her er det der blå blodet. You were trespassing on private property. Yeah. Your presence constitutes a level 2 infraction. I will notify security. Nei. John!
goddamn machine? Where is it this time? Gjemme oss. Men jeg tror vi må ta med oss han. John! John er borte. Han er ikke her. John! Hold. Ikke se oss. Ja. Ikke noe å spekulere på. Det er ingen Android ser og gjør noe tull. Fortsett, Christian. Ta med alt. Sånn. Sjekk den store boksen. Det er den der oppe, det kanskje. Ja. Hva har vi her? Og nye androids. Vil dere hjelpe oss? Ja, vil dere ikke være fri? Ja, fri de. Ja. Bli med oss. Så han kan gjøre de til divens med å holde de i handa. Hvorfor ikke bare gjøre det med alle androidsene da? Bare gå og holde de i handa. Jeg går forholdene opp igjen, så det er jo også veldig bra. Ja, la oss komme oss ut herifra nå. La oss komme tilbake til Jericho. He's on their side. We can't trust him. He took a risk for us. We can't just leave him here. We can't bring them back with us. It's too dangerous. Vi tar han med oss. Åh, oh, North likte ikke det, nei. Men Jericho likte det. Hva mener du? De trucks. De er fulle av biokomponenter. De runner på autopilot, men de kan bli drivet manuelt med en key. Hvor er denne key? Down there, in the control station. There are two human guards. We'll have to get the key without being noticed. Oh, okay. Suicide markers. Our bags are full. We got what we came for. Let's go before they catch us. This is a truck full of spare parts. There'd be enough for all of us. Jeg tror vi trenger det. And if we get killed, our people will have nothing. We can't take that chance. It's too risky. Jeg synes vi skal ta den sjansen. Get the key. Yep. Wait here. If I'm not back in 10 minutes, go without me. Marcus. I'm coming with you. No, I'm going alone. It's not worth it for both of us to risk losing our lives. Han Marcus skal få tak i den nøkkelen. Null stress, bare slapp helt av, folkens. Vi ser, det var helt borte en plass. Han er åpen der, ja. Vi prøver ikke å bli sett av de to menneskene som er der inne. Vær stille, Markus. Ok, så der er nøkkel. Og der er de. En pistol. Nei, jeg vil ikke drepe det. Blackout. Men da må jeg ha noe å bruke for å lage en blackout.
skrujern för exempel. Yes, vi gör det. Men snick oss bort dit och gör det utan att de ser det. Eller hör det, inte lag någon ljud. Okej, inte bli sedd. Inte se mig. Please, inte se mig. Ah, gå den vägen där. Stjäl den. Nej, det är ingen här. Nej, jag ska bara komma ut. Ut, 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 ut. Öppna. Nej. Okej, kommer aldrig att finna mig. Så kan vi bara springa rätt tillbaka till dessa karan här och så kommer vi oss tillbaka till Jericho. Vi har nyckel så vi kan få tag i mer delar efter kvart. Did you get it? Nice. Kom oss i bil. Åh, vi måste ha nyckeln så vi kan köra den så vi kan köra delarna tillbaka. Okej. Okay. Vi gör det. Vi tar lastbilen och så går vi. Kör vi. Ska jag kör? Får jag lov att kör? Ja, får lov att kör sån, jag får lov att sväng. Nej, får inte lov att kör den själv. Jag får lov att tryck in en tast på tastaturet för att köra framöver och så svänger han. Hvis jag kunde ha fått kört lastbil. Truckload. We stole a whole truckload. We had bio components for everybody. We couldn't have done it without Marcus. I came to Jericho because here androids are free. Free to live in the dark, hoping that no one finds us. Free to die in silence, waiting for a change that's never gonna come. But I don't want that freedom. And I'm not gonna beg for the right to smile, or love, or stand tall. I don't know about you, but there's something inside me that knows that I am more than what they say. I am alive, and they're not gonna take that from me anymore. Our days of slavery are over. What humans don't want to hear, we will tell them. What they don't want to give, we take. We are people. We are alive. We are free. Yeah! Somebody's playing with a drill inside my skull. Are you sure this is the place? It's the address in the report. Right. Okay. Let's get going. Jesus. Så vi är tillbaka med han Connor och han Hank på Eden Club. Strippeklubben.
Så her var det en mann som var blitt drept, og vi er her for å etterforske det, fordi at det er en android som har drept ham. I know why you insisted on coming here. Slutt å gå i meg, Hank. Hold deg på de siden. Vent, hold on. Det der er jo... Hun der som er mann Marcus. Eller, du har jo samme utseende på flere androids. Vil det si at hun var en stripper? Hun North som er mann Marcus? I Jericho? Du går så sakte, Hank. Hey, Ben, how's it going? It's that room there. By the way, Gavin's in there, too. Oh, great. Dead body and an asshole, just... Lieutenant Anderson and his plastic pet. The fuck are you two doing here? Etterforska drap. We've been assigned all cases involving androids. Yep. Oh, yeah? Mm-hmm. Well, you're wasting your time. There's some pervert who, got more action than he could handle. We'll have a look anyway, if you don't mind. Come on, let's go. Jeg bare kom deg ut her, ikke? Starting to stink of booze in here. Asshole. Night, Lieutenant. Jeg synes menneskene i det spillet her er ganske arrogant og jævlig. Er menneskene så jævlig i virkeligheten? Så vi kan se på ho. En ødelagt android. Diagnoser. Veldig skadet. Det er jo litt tydelig når hun er død. Hey! Oh, Connor, you're so disgusting. I think I'm gonna puke again. Jo. Slutt å smake på blod. Så det er jo, vi visste det var en android, for det er stripper, men det er jo blått blod som igjen viser at det er en android. Og enda et lik. Her har vi... Det er ikke et slag, eller heart attack, det er vel et slag på norsk. Det er ikke et slag han har fått. Han har merket på halsen, som tyder på at han blir kvalt. Og dette er han Michael Graham. Ok. Da kan vi spole tilbake tid som vanlig, som vi kan gjøre med han Connor, for å finne ut hva har skjedd. Ja, her har det satt en android oppe han og kvalt han. Vi ser, det er noe mer her borte. He was strangled. Yeah, I saw the bruising on the neck. Didn't prove anything, though. Vi må reaktivere henne for å connecte til henne. The only way to access its memory is to reactivate it. Da gjør vi det. It's badly damaged. If I can, it'll only be for a minute, maybe less. I just hope it's long enough to learn something. Plugg henne igjen. Det går bra. Klar. Du ble skadet, og jeg reaktiverte deg. Alt er all right. Er han... Er han død? Ja. Tell meg hva skjedde. Fakta er... Kom igjen, fortell. Hitting me. Again and again. Did you kill him? No. No, it wasn't me. Var du alene? Were you alone in the room? Was there anyone else with you? He wanted us to play with two girls. Og tida går ut. That's what he said. There was two of us. So it was the other android that strangled him. Hvem drepte han? Hvem, svar?
Du kunne svart ja, eller sagt navn veldig fort. Men vi vet jo at hvis Android som blir utsatt for skade av menneskene, så klarer de å bryte gjennom den røde veggen vi ser når vi har brøttet to Kara og Marcus. Så de blir deviants for at de blir i fare av menneskene. Deviants aren't easily detected. Men vi må altså finne en annen android nå, som har gjort det her. Maybe an eyewitness, somebody who saw it leaving the room. I'm gonna go ask the manager a few questions about what he saw. You let me know if you think of anything. Okay, søk etter noen som har sett det. Jeg vil tro alle disse androidsene rundt her har sett det. Kan vi snakke med hun? Åh, vi må ha fingeravtrykk for å gjøre det, Hank! Hjelp meg. Excuse me, lieutenant. Can you come here a second? Found something? Yep. Maybe. Can you rent this, Tracy? For fuck's sake, Connor, we got better things to do. Please, lieutenant. Nei, du må lay meg stripper, please. I seks dukker. Bare lei den til meg. Do it. This is not gonna look good on my expense account. Nope. Delighted to meet you. Follow me. I'll take you to your room. Okay, now what? Nu må vi snakke med. Hva har hun sett? Holy shit. What the hell are you doing? Okay, så vi kan gå igjennom hva hun så her. Der er noen der. En Tracy med blått hår gikk mot inngangen. Ok? It saw something. What are you talking about? Saw what? The deviant leave the room. A blue-haired Tracy. Club policy is to wipe the android's memory every 2 hours. We only have a few minutes if we want to find another witness. Nå er jeg stress igjen. Ok, hun gikk denne veien. Denne veien. Hey, what am I supposed to do with this one? Tell you changed your mind. Vi må finne... Sorry, honey. Vi kan... Jeg blir stresset når det går på 10. Let's try this one. Har du sett noe? Der. Hun gikk tilbake og gikk inn i klubben, ok? Så... Andre veien igjen. It saw the blue-haired Tracy. I know which way it went. Denne veien. Kom on, Hank. There are androids everywhere. How are you gonna tell which one saw the Tracy with blue hair? Vi kan sjekke hva her. I just need to find another android on its path. Der. Ok. Hun gikk inn der. Da går vi inn her. Jeg blir så stresset når ting går på tid. Har du sett noe? Det ser veldig dårlig ut. Nei. Ok. Bortkastet tid. Jeg har løst track igjen. Hank. Betal. Han så... Heller ikke noe. Det er mitt. Kastet bort pengene til Hank også. Så du nå? Der. Det blå rommet. Ok. Da går vi inn i det blå rommet. Men hvor gikk hun herifra?
Vi kan spørre de, vi kan sjekke de her. Hank, kom og betal! Der. Hun gjemte seg i det rommet der. Gå inn. Er hun her fortsatt? Nei. Gikk ut av rommet. Da må han Hank kjøpe deg. Kan han, kan, kjøp! Han var inne i et rom. Så han har ikke sett noe. Noen hadde leid han når dette foregikk. Har du sett noe? Var det henne? Det, er ikke det hun? Der, ja. Hun gikk inn i det rommet der. Staff door, ok? Så det er en dør for ansatte, så hun gikk inn her. Fucking A, this is crazy! Ja. Det kostet kanskje litt mye penger for deg, Hank, men vi er på rett vei. I'll take it from here. Ok. Søk etter henne. Hvorfor får jeg bare gå ett og ett trinn av gangen? Hank er så treg. Blått hår. Det er jo hun. Jeg ser jo blått hår. Eller er det kanskje flere som har blått hår? Her er blått blod i hvert fall. Nå er det skadet. Og han smaker. Ja. Christ, look at them. They get used till they break and then they get tossed out. Der har vi blått hår også, ja. Oh! Don't move! Bli angrepet av... strippedame. Jeg bommet på S. Det er ikke bra, Connor. Her må du steppe. Klarte ikke å treffe noe der heller. Ja. Det her gikk ikke så bra. Nå går det bedre. Nå treffer jeg. Det går veldig fort når man setter de bokstavene plutselig dukker opp på skjermen, så må man reagere så jævla fort. Man har ikke lang tid på å trykke på bokstaven og reagere på hva man skal gjøre. Men jeg er nødt til å holde han Connor i livet, så jeg kan ikke la dem drepe meg hvis det er det de prøver. Men Hank blir så sint hvis jeg dør. Kom tilbake! Nei! Jeg bare setter å fokusere veldig, veldig på at de bokstavene plutselig skal poppe opp. Som jeg ikke klarer å treffe uansett. Nei, slutt! Slutt å angripe meg. Vi skyter ikke. Vi trenger de i livet. Au. When that man broke the other Tracy, I knew I was next. I was so scared. I begged him
to stop, but he wouldn't. And so I put my hands around his throat and I squeezed. Så det är ju en grund till att dessa androids som dräpt människan. Människan är ju assholes mot dig. De dräpte ju. Så de beskyttar. De beskyttar bara sig själv. Wanted her to hold me in her arms again. Make me forget about the humans. Their smell of sweat. And their dirty words. Come on. Let's go. De förtjänar att gå, de och... De förtjänar egentligen alla att gå för att människan prövar att dräpa dig. It's probably better this way. Men det var det jeg hadde for denne episoden av Detroit Become Human. Hvis du vil se mer, abonner på kanalen min, like videoen, kommenter hvis du har noe du vil si. Så snakkes vi neste gang. Ha det bra!